Ja. Jeg skal bare prøve å trykke på den der på de sider. Bare vent, jeg skal bare trykke på siden. Har du slått den på? Ja, jeg slår den på nå. Ja. Nei, det er viktig at vi kommer oss helberga. Jeg har jo et litt på. Jeg får bare prøve. Nei, jeg har et par større handsker i kofferten. Men jeg prøver å begynne med de her. Ja. Det var et helvete i natt. Du skal egentlig bare kjøre litt. Ja. Den er lettere å manøvrere når du er alene på. Ja. Ja. Ja, ja. Vi hører, vi har jo allerede kjørt masse, men vi har jo snart kjørt mer enn mange har gjort på alle de årene. Ja, ja. Det står veldig tydelig. Skal stående at de må seg var. Ja, ja, visst. Skal du gjøre det? Det er klart det. Du var heldig, Anne. Veldig greit. Akkurat nå er han jo heldig. Akkurat nå. Ja, med regn. Ja, med regn, ja. Men nå skal du bare gå og sette deg. Ja. Prøv å finne. Ja, prøv det. Dette er jo et skilt, ja. Sånn igjen, eller noe. E6 nede riktig, så vi skal jo ned på toeren, det er den vi følte. Vi bare kjørte høyre, tror jeg. Det var toeren vi var på, mener jeg.
Jeg vet ikke faen om vi på det her. Nei, vi ikke på her, jeg tror ikke. Har du ikke slått den av? Jo. Ja, det er. Nei, det har du ikke. Jeg tror det går sikkert her også. Narvik er det ikke. Narvik er det her. Ja, det har jeg det her. Du skal nedover der. Da må jeg bare ta en tur på snudd. Du skal nedover her, liksom. Da må det jo være en utkjørsel der nede. Jo, det er på det høyre siden. På høyre siden.
litt av gårde. Da har du litt mer handlerom. Men det er full stopp hele tiden. Ja, det är inte bra. Man husker på at motoren kan jævla lette kvelene. Ikke sant? Så du ikke begynner full gass på gresset og sånt. Nei, men det er fort, av og til så gjør du sånn her. Woo-wee! Du gjør jo det. Du gjør det. Du har i hvert fall noen kveler, så plutselig... Det er fullt fort gjort. Vet du, når det er kaldt, så kan han lett stoppe, vet du. Nei. Det tar du feil. Det er best å kjøre den veien. Det der er en gangsti. Jeg blir jo full gass uten rør, så rett så. Rett gjennom det gjerdet der. Det er jo fint. Kjenner man er stiv. Jævlig stiv. Ja. Nå må vi bare prøve å følge skiltet, for nå har ikke vi slått på noe GPS heller. Det tenkte jeg ikke på. Nei, men vi kommer her.
Ja, där har du. Jag tror det är väldigt stor på sån transport här. Så det funkar smärtefritt. De bara plockar han upp i Örebro och så hamnar han på Fagerneska. Det står ju namnet på det. Ja. Här ser det ladraren som står där. Ikke ta. Jeg skal ta spørren. Gjør sånn som du gjorde. Jeg spørre i knæene. Ja. Ja. Det är det som är. Ja, så vi är på Fauske på motorcykel. Att jag måste ta och vrida den ut lite först. Han är ju väldigt hygglig, han sa för handsken. Kan vara det så för handsken? Va? Kan vara det så för handsken? Ja. Staying at home, turn off the phone, I will listen to you. You lay in the sheets, you hold on to me like I'm already gone, and whisper your words like secrets written in an old moleskin. Look up above, the sunlight seems like it is gonna break in, and something ain't right. Yeah, something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. My shirt, wearing the skirt that my mother gave to you. I come up behind you and kiss on the side of your neck a few, and turn off the lights. The stars in the sky are turning so clear, and without the words, the feelings unheard can still be just as sincere. But something's not right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right.
I sing you a song. Taking a breath, like taking yourself to the hospital. And I feel okay, almost the same, but I know I'm not healed. And something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right.
Jeg må ta den litt, så jeg får ut støtta. Oh my god. Herregud. Det er lenge siden det har vært så godt å komme hjem. Det er lenge siden det har vært så godt å komme hjem. Fy faen. Man er bra sliten. Sliten? Jeg vet ikke sliten. Jeg må bare ta bagen. Så må jeg bare... Jeg skal bare legge bare her. Nei, jeg skal ha det i bagen. Alt i bagen. Alt i bagen. Jeg må bare se hva som vil ha. Sånn. Jeg kan gå igjen med sånn. Den er mine, han skal. Og der er det beste. Du slettet. Her er dyre ting. At det skal være så tungt å sette på en motorsykkel. Der er dyr. Der er båten. Da tror jeg ikke du har noe mer oppi her. Skal jeg se. Nei, den skal jeg ikke. Da var det bare tømt. Ja, der. Og så er det jo der. Ja, det vet jeg da. Og der er det igjen. Det er kjempestort. Ja. Jeg tror det skal bli veldig. Jeg får se om jeg orsker å fyre av. Ja, det er klart, det er jo en... Det er jo lurt. Hvis det er klart. Om det er klart. Det er sikkert ingen krise om du venter til i morgen heller, sånn så.